Vi har kommet så langt i denne programmeringen at vi har fått de to figurerne til å snakke sammen. Mer eller mindre sånn at det ser litt naturlig ut. Det skifter mellom hvem som snakker av de to. Vi skal nå prøve å se på noe som heter animasjon. Og animasjonen kan ligge inn i figuren. Eller animasjonen kan være at figurerne rører på seg på skjermen. Eller at de roterer, eller hopper, eller glir. Men det kan også være at du bruker effekter på figurer. Det første vi skal se på, det er noe som blir kalt for drakter. Så hvis jeg først klikker på flaggemuset her, og så trykker jeg på drakter her oppe, så vil du se at det er tegning her. Det er et tegneprogram som du kan bruke til å tegne ting. Men jeg vil ikke anbefale deg til å begynne å tegne på de her figurene som ligger inne i Scratch. Altså den her figuren av flaggemusa, den er da tegnet i det her lille tegneprogrammet. Og hvis du ser ved siden av her, så har den forskjellige drakter. Dette er drakt nummer 1, den blir kalt for Bat A. Drakt nummer 2, Bat B, der har den slått ned vingene. Bat C, Bat E. Bat D. Så jeg kan få den til å skifte mellom de her forskjellige draktene. Og hvis jeg trykker på hunden, så ser du at det er også forskjellige drakter inne i hunden. De får den til å gå, og også til å lage en liten grimase der. Så hvordan kan jeg skifte mellom de her draktene? Først må jeg gå tilbake til kode her oppe. Når du er inne i draktene, så forventes det at du sitter og tegner. Eller lager ting i tegnedelen av programmet her. Mens når du er i koden, så kan du bestemme hva som skjer. Vi går til flaggemusa først. Det er den som starter showet. Så vi kan jo få den til å skifte drakt. Det ligger også under utseende. Så hvis jeg da sier bytt drakt til Bat B, etter at han har sagt det første der, så må vi se hva som skjer. Hallo? Så er det skjedd ingenting, fordi den sto allerede på Bat B. Men hvis jeg bytter til Bat A da, du kan velge det inn i her. Du ser, jeg slo han ut med vingene. Du kan legge inn de her. Du kan også bytte til Bat C. Eller vi kan jo også kopiere den her byttdrakt-greia. Det å høyreklikke her og trykke på lag kopi, da kopierer du bare den her lille blokka, og så legger du den ned der. Så bytter han kanskje til Bat C etter han sagt det der, skal vi se ned. Hallo? Kanskje litt drastisk. Så han bytter til Bat A, så jeg går til drakt Bat B først, før någonting skjer. Og så bytter han ikke til Bat C, men Bat D, så jeg synes den var litt mer ok. Du ser at hunden har byttet drakt, fordi når vi gikk inn i hunden her, og trykte på drakter, så trykte jeg på den drakten. Så den er nå blitt den aktive drakten til hunden. Så i stedet bare klikker på den, så ser du at hunden forandrer til drakt, som heter Dog A. Og da er det den som vil være der når programmet starter, når du kjører programmet. At du ser at flaggermusa forandrer seg, men det gjør ikke hunden. Men vi kan jo endre på det, og da må du være inne i hunden, og så kan vi først sette, gå tilbake til utseende og drakter her. Bytt drakt til Dog A først, og så når han har sagt noe her, så bytter han drakt til
Dog B. Okay. Når han er ferdig å snakkes, jeg heter Fido, så kan han bytte til drakt C, Dog C. Nå vil vi se hvordan det her blir. Så det er en type animasjon av det å endre drakta. Noen av de her figurene har kontinuerlig animasjon inni seg, sånn at for eksempel hvis du ser på denne hunden, så kan du bytte mellom A og B, og da vil det se ut som hunden går. Men vi skal ikke se på det nå, det er litt mer avansert bruk av Scratch. Det vi gjør nå helt i begynnelsen, det er jo veldig enkle ting. Så. Men en annen form for animasjon er at du endrer størrelse, eller at du endrer farge. Vi kan endre fargeeffekt med 25. La oss gjøre det på hunden. Koppla en kopi og putte den der. Det skal Beta skal ikke være det, ta vekk den, sånn, sånn. Så hvis jeg nå starter, så du ser at han ble litt mørkere. Så blir han enda litt mer mørkere. Men det andre effekten er bare fargen her. Det kan være pixel. Så du kan prøve det frem. Pixel, da blir han bare mer og mer firkantig. Blir dårlige detaljer, ja. Men det stemte litt. Den ser ut som den går på å forsvinne helt inn i en datamaskin, eller hva man skal si. Så du kan leke deg litt med det, men la oss fjerne de grafiske effektene i starten. Og starte det her. Er nå egentlig litt toskete da. Vi skal ta vekk de der effektene. Men det er klart du kan bruke dem hvis du vil. Og en annen av de vanlige formene for animasjon er jo rett og slett bare bevegelse. Så du har jo det her med, hvis du har det her med gli, så vi kan få han der hunden til først å være borti her. Så når han kommer inn, når han mottar dog 1, sant, så skal jo han bytte drakt og greier, men før han gjør det så kan han gli til. Sant? Så når han hører at den flaggemusa sier noen ting, så skal han gå hit bort. Da vil jeg ta denne gli der. Ta vekk det her, så ta vekk det der, så setter den sånn. Så flytter jeg hunden tilbake til borti her. Så nå starter programmet. Hallo! Så kommer han bort hit, og så sier han. Og sånn kan du få ham til å gli dit bort. Du må flytte ham bort først. Før du legger inn den glieffekten, så bør du gå og flytte figuren til dit han skal gli. Denne karen skal kanskje gli opp hit. Jeg setter ham borti der, sant? Så eller der kanskje. Sånn, så hvis jeg tar gli her borti, sånn. Oi, det ble til tilfeldig sted, det blir jo feil. Så, får han til å gli dit. Så tar vi og så flytter han ned dit igjen. Og så starter vi programmet. Ikke glem å flytte hunden tilbake. Og så starter vi opp. Hallo. Hei.
Så det allerede begynte å skje en god del ting her. Du kan leke deg videre med animasjoner hvis du vil. Animasjon kan gjøres ganske avansert, nesten som en tegnefilm hvis du jobber mye med det. Noen figurer er sånn at de er nesten som laget ferdig til en slags tegneserie. En god del av de her dansepersonene inne i Scratch, de er allerede klar for bevegelsesanimasjon. Så, men det får holde med animasjon her. Vi skal gå over på bakgrunnen etterpå.